Jeg bruker da en flaske, og så dytter opp. Okay, jeg forstår kurant. Er det ganske bra? Drenering av tankene. Ja. Er det ei drenering for begge? En for hver tank. Ja. En for hver tank, ja. Ja, det har vi. Så sjekker jeg visuelt at motorkåp og skruer og alt sitter på. Sammen med hjulkåp og skruer og... Tar dere den fram litt mer? Ja. Ting, da? Ja, vent der. Litt tilbake. Ja. Det er lett å ha en sånn stang, ja. Og så lettest å ha et team til å sjekke lufta for deg, da. Det tar daglig. Ja. Men hva var man trykker på de der? Yes. 14 PSI. Men jeg må ha 17 eller 18 for å få noe greier på det. Hvor mye er det nå? Standard prosedyr i Rotax. Ja. Jeg legger den der, fordi da ser jeg at jeg har... Ja, den er ute. Og så pleier jeg å sette peilepinnen sånn. Mm. Så tørner jeg da propellen rett til veien, hvis du legger den der. Ja. Og da skal det rape i motoren. Du hører han gurgle og raper. Hva er det gjort? Setter jeg peilepinnen ned i hullet. Og så venter jeg litt, og så trekker jeg den opp, og så sjekker jeg nivået selvfølgelig. Og så overlokkes det. Det kjennes som det er mer enn der, men... Sånn. Og selvfølgelig sjekker skruer. Her. Hjulkåpet. Når jeg snurrer propellen, så pleier jeg også å kjenne litt. Og kjenne om det ikke er noe dårlige foringer. Det er veldig annerledes enn har det privat, så gjør du ikke alt hver gang, for du vet jo ting. Det skjer jo på en måte. Det er samme her. Drenere. Sjekke hjulkåpet. Skader på ving. Ytterligere, ta flagget som pleier å henge. Utslag. At det henger fast. Du har også en inspeksjonsluke under vingen, så du ser overføringen til. Okay, ja. Og da pleier jeg også noen ganger å krabbe under og sjekke. Ja. Der er alle mutter og alt er mart, så det er jo vanlig å se etter om det har flyttet på. Ja, så det er jo sjekke flaks for slakk. Samme som andre sider. Static. Sjekke at den ikke er tettet igjen. Det er to der igjen på hver side. Sjekke at det ikke er... Den tenna ramler da. Radioen tenner. Ja. Så sjekker jeg selvfølgelig visuelt hele skrogen når jeg går forbi. Ser om det er noen skader. Det er gjerne hangarskader som er... Ja. Det er håndtering på bakken som er store. I tillegg så sjekker jeg forsiktig her. At det beveger seg som det skal, og ikke er noe slakk. Og sammen med den. Så har du to vaiere her. Så jeg kjenner at det ikke er for mye slakk her. Så har du... Her inne har du seks muttere, som du lett kan se. De som fester rorflatene. Ser det godt her? Ja. Ja. Og da pleier jeg å sjekke de mutterene, at det sitter som det skal. Jeg får ikke sjekke så mye. Jeg får sjekke at det henger på, men jeg får ikke sett så veldig mye på det. Og alternativt sjekke lys. Ja. Så går jeg tilbake og sjekker den siden av skroget. Statikken der også. Som sagt, det viktigste er på start. Og det er det. Ja. Det var daglig. Det er daglig utvendig, så er det selvfølgelig å sjekke at ting inni også fungerer. Ja, takk. Vær så god.